Vi har det ganske bra på turgestikk, har vi ikke det? Ja, det er langt å gå, men jeg synes det er i bra form, ja. Se på det forholdet her, da. Er det påsketur, eller? Påsketur utenfor påske. Å, det er slett tåke og letter. Så får vi det blåværet, da. Her inne i Finnemarka. Mellom Kanada og Fallet.